Jonathan Busby fra Aruba fikk det veldig tøft på 5000 meteren i kveld, og måtte slepes i mål av en annen utøver. Philip og Henrik Ingebrigtsen klappet ham i mål da han ble hjulpet over linja. Busby kom i mål nesten 5 minutter etter vinneren. Jakob Ingebrigtsen risikerer å bli disket etter å ha tråkket utenfor banen. Det opplyser Gjert Ingebrigtsen til NRK. Her er scenen det gjelder. Alle tre Ingebrigtsen-brødrene tok seg utgangspunktet videre fra kvalifiseringen til finalen i 5000 meter i VM i Doha. Det er så sykt varmt her. Ai. Da er det friidretts-VM. Hvordan er det å være her i Doha, Gode? Du ser litt sånn svett ut i panna. Ja, det er ganske varmt da. Fryktelig varmt. Bak oss ser vi Khalifa stadion, arena der alt skal avgjøres. Utøverne har allerede vært der i flere uker. Grunnen er enkel. Fordi det er glovarmt. Inne på stadion er det heldigvis 26 grader på grunn av et kjøleanlegg. Fordi det stjerne kom til å bli kokt. Levende. Men her skal de som løper maraton og går kappvann løpe midt på natta for å få litt kaldere. Det kommer til å bli knalltøft. 85% luftfuktighet. Her skal utøverne få kjølt seg.